President, jeg tror jeg kan bekrefte at det ikke bare på Hedmarken at det finnes lovlydige enkeltmannsforetak. De finnes stort sett over hele landet, i hvert eneste fylke. Og derfor så faller et sånt innlegg som det representanten Egeland hadde her i dag, fullstendig på steingrunn i denne diskusjonen. Og det er et understatement. Jeg synes det er alvorlige anklager mot de som starter i det små, som bygger dette landet, som har tenkt seg over i aksjeselskaper. Og til dette med aksjeselskap, det er jo ikke en deling mellom det ene og det andre her. Man må over i det etter hvert, men da må også det gjøres enklere. Da må det bli enklere å etablere aksjeselskaper med en lavere aksjekapital. Man må se på revisjonsplikt, og man må se på, ikke minst, skjemavelde. Så jeg må si jeg er overrasket over den forskjellen i tilnærming fra de forskjellige regjeringspartiene her. Og ikke minst når jeg hører representanten Lundteigen, som bruker betegnelsen flittig kultur i det norske samfunnet om enkeltmannsforetakene. Ja, det er helt riktig. Jeg er for øvrig forundret over at han ikke i det hele tatt nevner landbruket i sitt innlegg. For det er jo nemlig her at enkeltmannsforetakene er særs viktige. Og jeg må si, president, særlig til Lundteigens innlegg, for at jeg oppfatter Senterpartiet som et parti som kjemper for de små foretakenes vilkår. Og så skriver man allikevel merknader hvor ikke noe av dette som representanten Lundteigen sier fra denne talerstolen reflekteres i det hele tatt. Merknadene fra flertallet er i det store og hele bare en gjentagelse av brevet fra statsråden. Og det synes jeg er ganske merkelig, president, særlig i en tid hvor vi vet at kapitalsituasjonen i landbruket er noe av det aller viktigste, og at for eksempel dette kunne vært en liten del av en forbedring. Så sier Lundteigen imidlertid at vårt forslag om investeringsfond, det vil være noe som man vil komme tilbake til siden. Det skal han kjempe for når man kommer så langt at det skal være en evaluering av skattereformen. Men han har ikke gjennomslag for en eneste setning, president, i de merknadene som er skrevet denne gangen. Og før jeg velger å tro på den typen utsagn til fordel for småbedriftene og for enkeltmannsforetakene, så må representanten Lundteigen overbevise meg om at han har gjennomslag også i merknader i en så vidt liten sak som dette.